Magikarp! Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg på Tjuvholmen, altså Aker Brygge, og jeg skal på Pokémon-jakt. Forhåpentligvis så det veldig mye Magikarp her i dag. Og jeg vet at du får veldig mye sjømonstre, så jeg veldig spent på hva dagens fangst blir i dag. Så bli med og se hva jeg får. Det første jeg finner jo, det jo en Magikarp i 123 common power. Kaster ballen på veldig dårlig forsøk. Andre ball, kom igjen. Andre forsøk treffer jeg. Forhåpentligvis jeg får den nå. Skal se. En, og så hopper den ut på 123 common power. Ok, jeg bruker berry. Berry. Tredje forsøk, det funker det å treffe den da, men det spørs om jeg får den i hele tatt da. Jeg krysser fingrene mine, det gjorde jeg. Yes, jeg fikk den. Dette her, nice, det er bra start altså. Og da dukket jo opp en, ja, man skal kalle det en Psyduck, i 98 common power. Det er helt greit. Treffer den ikke på første forsøk, på grunn av at jeg bommet veldig. Ikke på andre forsøk, men la oss treffe på tredje forsøk. Slik. Se her, jeg flink til å beregne ut. Nei ja, det var litt flaks da. Ok, en, to, og yes! Dette var bra. Men den er jo så lav da, så det er jo gratis candy det her da. Da har vi en til Magikarp, gutt. Se her, gutt. Magikarp hype. Men kommet på over 10, det er ikke så veldig høyt. Men det gjør det lettere for meg å forhåpentlig ta den da, hvis jeg da treffer da, sånn som jeg nå traff jeg da. Så det er deilig. Så dette burde gå ganske plettfritt. En polyvag. 171 common power. Det er greit nok, jeg liker den, men den er ikke så søt som Magikarp. Altså, Magikarp er veldig søt. Vi klarte å ta den på cirka tredje eller fjerde forsøk. Den hopper ikke ut, så jeg er glad for den. Jeg er veldig glad for det. Det er veldig mye sjøting, som jeg kanskje sa, jeg husker ikke om jeg sa det, men jeg fikk en Goldeen i 303 common power. Men mobilen er jo litt våt, så det er litt vanskelig for meg å kaste, men jeg klarte å treffe noe som jeg er fornøyd med. Og den hopper jo ut, så da må jeg bruke enda mer forsøk. Jeg har jo bare 21 pokeballer igjen da, så jeg må egentlig ta og gather litt pokeball, tror jeg. Treffer den på andre forsøk, skal vi se om den da ikke hopper ut denne gangen her. Det gjorde den ikke. Jeg er fornøyd. Veldig bra. Ja, det spawnet opp en Pidgey, 416. Jeg kjører bare en Berry, og igjen, jeg har ikke så mye pokeball igjen, jeg har 20 igjen, så jeg må kunne treffe ganske greit på det her. Hvis ikke, så sløser jeg bort av pokeballer, og det er ikke gøy. Jeg treffer jo på første forsøk, så det er positivt, og jeg får den, håper jeg, i nei. Andre forsøk. Vær så snill ikke hoppe ut, for da sløser jeg bort pokeballer. Se her da, det er jo skikkelig slem mot meg. La oss håpe på at jeg klarer å catche det her nå. Hva skjer med det her? Hva skjer med det? Jeg har brukt Berry den ene gangen. Jeg vedder på, hvis jeg nå bruker Great Ball, så får jeg tak i den. La oss satse på at Great Ball og Berry er... Hæ? Det er en av grunnene jeg ikke gidder å ta Pidgey, eller hva heter det, Rattata, fordi de bare hopper ut. Men... Nå fikk jeg en til slutt. Endelig. Ok, vi er litt glad for Polyvag. 180 common power. Jeg klarer heldigvis å treffe første forsøk, men det betyr jo ikke at jeg får den. Og nei, det gjorde jeg heller ikke. Ok, andre forsøk, og forhåpentligvis så får jeg nå, vær så snill. Ja, yes! 302 common power, det er greit nok. Jeg gidder ikke å sløse mange baller. Så jeg håper at lykken er på min side, så jeg kjører Great Ball. Jeg sleit litt å kaste noen baller på den, men forhåpentligvis så får jeg en. 2, 3. Nei, yes! Ja! Jeg fikk en til Tentacool. 107 var den her i. Og så måtte den så klart gjøre det der. Pluss at jeg kastet en veldig dårlig kast.
Det spørs om jeg klarer å ta den, da. Nå begynner jeg å bli litt bekymret for å bruke alle pokeballene mine. Men den var snill mot meg denne gangen. Tusen takk, Tentacool. Tusen takk. Men det jo viktig å gather litt pokestopp på veien mens vi går nedover Aker Brygge. Ettersom jeg ikke har så veldig mye pokeballer. Dessverre så fikk ikke jeg så mange nå. Jeg fikk bare to. Og jeg tenkte ta en liten runde nå for å farme litt pokestopper, fordi jeg må virkelig ha pokeballer. Ja, jeg fikk jo nok en gang en Psyduck, 606 jeg langt innenfor. Jeg tror jeg skal ta og spare litt på mine vanlige baller. Nei, jeg vil ikke bruke ultraball, men kjøre great ball. Treffer på første forsøk, noe som positivt denne gangen igjen, eller også kanskje det heter. Jeg håper jeg får den, og det gjør jeg. Yes! Psyduckene ikke så veldig, veldig hissige, men likevel da. Og der kom jo Magikarp igjen. Yes. Men la oss bare treffe den. Og se hvor søt den 159, det et takk nærmere. Det nesten 160. Og det bra. Jeg kjører Berry og Ultraball. Ok, nå traff jeg denne Magikarpen i 159 kommer påover. Og la oss få den. Jeg fikk den. Yes! Wow! Det 110, det jo 110, se nå snart 500 Magikarp candy. Den her jeg glad i. Det jeg glad i, og jeg happy som bare det. Det jeg veldig glad i. Ja, fikk nok en gang en ny Tentacool. 427, det jo innenfor, vi kjører Berry. La oss kjøre Berry. Og så kjører vi, da en Great Ball. Ja, jeg klarte å kaste to baller på den. Endelig så traff jeg den. Forhåpentligvis så hopper den ikke ut, og det gjorde den ikke. Jeg synes jeg har fått veldig mye Magikarper og Tentacool i dag. Og nå jeg også nærme en pokestopp, så det veldig positivt fordi jeg trenger pokeball. Der fikk jeg tre pokeballer og en ultraball. Det nice. Man ikke lei av Tentacool? Nei, da tar vi fangen til. 393 command power. Denne her så klart litt mindre enn jeg fikk i stad. Kjører bare Berry. Forhåpentligvis så liker den kun Berry. Igjen, traff den på første forsøk. Det bare spørsmål om jeg klarer å catche den på første forsøk. Det gjorde jeg ikke. Så da har jeg ikke noe valg enn å bruke Great Ball. Den her glad i Great Ball uten The Berry? Det det endelige spørsmålet, eller ja, tanken. Og det gjorde den, og jeg fornøyd. Jeg fornøyd. Og jeg har ikke ord, så jeg liker å bare få litt ting i tang. Jeg har jo i dag, så har jeg fått jeg tipper jeg har fått det står 11.000 her, så jeg tipper jeg har fått 10.000 ekstra i dag, og det nice. Jeg tenker at ettersom jeg har så veldig mye Magikarp her, så jeg tenkte å ta og rydde opp litt av Magikarp her, og ta vare på det høyeste jeg har. Så la oss bare ta og slette litt. Det 56, den tar vi og transfer. Vi tar og transfer 140, eller hva 114 det var? Det 114, ja. Ja, som du ser da, så det ganske mye. Ja, mye candy. Da har jeg nesten kommet til slutten. Hadde ikke en candy var mye. Jo, der var den 159. Jeg begynte å lure hva jeg klarte å slette den. Da hadde jeg blitt lei meg hvis jeg klarte å slette 159. Altså, jeg ute etter å ha nærmere 200 Magikarp candy. Nei, hva sier jeg? 200 combat power. Men hittil så den her i 159 det høyeste jeg har. Og jeg tenkte jeg tar og rydder litt opp når jeg kommer hjem, fordi det her dette tar bare plass, og det tar også tid å slette alle like pokémoner. Det dukket opp en Goldina. 595 kommet på over. Ok, Berry treffer den på første forsøk, noe som positivt. Den hopper ut med en gang. Og så stikker den av. Ja. Ok, nå kan vi begynne å gather litt pokestopper. Det det jeg ute etter. Der fikk vi to Great Ball og en vanlig pokeball. Tenkte jeg gå nedover her og få ta og gather fra den siste pokestoppen her. Magikarp! 10 kommet på over, så det var ikke verdens beste det, men kastet i hvert fall på første forsøk, og
Jeg så glad I den lille fisken her. Jeg nesten sånn jeg begynte å ha en profilbilde av denne Magikarpen her. Kanskje jeg skal gjøre det? Da fikk jeg en tanke. 110 XP greit nok det. Den kjøres rett til å bli en candy. Det veldig mye drowsy, veldig mye lure. Det altså Pokémon Go NM på Aker Brygge I dag, som sponset av Aker Brygge. Og dette gøy! Ja, jeg tenkte ta og avslutte denne Pokémon-videoen for I dag. Jeg håper dere likte den. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede I kommentarfeltet hvis det noen lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og har du ikke abonnert, så det bare å gjøre det, fordi da kan det bli en del av linselyser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!